Jeg synes det sånn innledningsvis at det viktig å påpeke at både finansministeren og komitélederen sier at dette en viktig debatt. Det illustrerer jo at det har rent mye vann i havet siden Einar Førdes profeti på 80-tallet, der han sa at det å stimulere børsen som å bære havre til en død hest. Så feil kan altså også en profet ta. For jeg ville takke finansministeren for en god gjennomgang, og at børsen har en helt sentral rolle. Jeg tror kanskje presidenten skal starte klokka. Da det lettere for meg også. Ja, klokka går. Den går ikke her, men det greit. Ja, den går her, og det det viktigste. For egenkapitalen jo en helt sentral, har jo en helt sentral rolle i enhver virksomhet for å kunne finansiere den. Og den har også en sentral rolle for enhver eier. For enhver eier vil, i hvert fall i større selskaper som notert på børsen, vil ha et fokus også på å kunne endre sin eierandel, eller kunne selge og omsette sine aksjer i et marked som både transparent og velregulert. Det uhyre sentralt for å kunne redusere risikoen ved det å eie egenkapitalinstrumenter. Og selv om vi har en rik stat, så må vi ikke glemme at mangfoldet i eierskapet særdeles viktig for å kunne få fram nye ideer og finansiere innovasjon og nyskaping i det norske samfunn. Så børsen har en viktig rolle for å både redusere risikoen ved egenkapitalinstrumenter og øke likviditeten for de som sitter her. Vi var på besøk hos Statens pensjonsfond tidligere her i vinter, Statens pensjonsfond Innland. Og da ble det sagt at andelen av aksjer som blir omsatt gjennom Oslo Børs stadig vekk går nedover, og går over i mindre regulerte markeder. Det var også komitélederen inne på, og det tror jeg en utvikling man skal følge nøye. Det kanskje på tide at finansministeren skifter litt fokus fra å detaljregulere Oslo Børs til å heller følge med hva som skjer når man flytter omsetningen over i mindre regulerte markeder. For jeg enig i VPS har jo en helt sentral rolle i å holde orden på hvem som eier, og hvem som sitter som eier i de forskjellige selskapene til enhver tid. Men det jo også sånn at EU nå har tenkt å åpne for konkurranse på den type tjenester også. I hvert fall fikk vi inntrykk av det når vi var i Statens pensjonsfond Innland. Og da kan man jo fort risikere at selskaper vurderer å flytte ut hvis man ikke har en tjeneste i Norge som kan følge konkurransen internasjonalt. Så det viktig at man lar børsen utvikle seg i tråd med den internasjonale konkurransen og den internasjonale flyten man har i markedene. Og nå mitt inntrykk at det en ganske sterkt ønske fra store børser ute, blant annet Nasdaq-børsen, at man ønsker å få ganske mye innpass i det norske verdipapirmarkedet. Særreguleringer har en tendens til å bli utdatert, og at man ikke har evne til å følge med i utviklingen. Hensikten kan være god da de blir innført, men virkningene blir akk så gale etter en tid. Bare ett minutt igjen, ja. Men det som også skjer gjennom detaljregulering at man flytter ansvar fra et styre til en administrasjon. Det kan medføre et ansvar i senere anledninger. Detaljreguleringer øker også kostnadene for selskapene og transaksjonene, og som sagt, i en internasjonal konkurransesituasjon kan det være ganske kritisk. Så som sagt, jeg vil henstille til finansministeren kanskje skifte fokus over på at man må ha fortsatt god kontroll også med den omsetningen som skjer utenom Oslo Børs. For jeg tror om Oslo Børs vil kunne overleve som selvstendig enhet, har ikke jeg så mye formening om. Det kommer til å bli tøft. Konkurransepresset stort. Aktørene både innenfor både for investorer og selskaper stort. Og man
Om Oslo Børs vil kunne motstå det presset som skjer utenfra, det får vi jo se, men de bør i hvert fall ha muligheten til å styre sine egne beslutninger rundt akkurat det. Takk.